Kattene mine er verdens søteste. Jeg trives veldig godt med kattene mine. De er grådig søte. Det beste jeg vet er å sitte foran peisen og klappe kattene mine. Og da begynner de å male. Og de er bare så herlige, altså. Jeg er veldig glad i dem. De gir så mye av seg selv, så blir de aldri sure. Men en dag fikk jeg en ubehagelig overraskelse. Han har fått sår i magen, sånn hull inn. Jeg tror det er noe, kan være noe med lungen, men vi vet ikke helt. Han har blødd ganske mye. Nå er vi på sykehuset med han, og så venter vi på at legen skal bli ferdig med den operasjonen. Så vi får bare håpe at han holder ut. Og, ja, men han er i hvert fall i gode hender her, selv om det blir jækla dyrt. Tenker litt på det. Er nok litt av en utradisjonell episode om hvordan dyr som skaper et mindre forbruk da. Så tror jeg at når du har dyr også, så tenker du annerledes på alle de andre dyrene i naturen. Du får liksom noen helt innpå deg, sant? Så det gjør at du ser naturen på en annen måte. Kroppis, er du her med oss? Ja, litt grann stress. Litt grann stress, ok. Men en stor flenge her på lunge, altså på siden. Ja, så han har mistet litt blod. Jeg er grådig redd for katten min nå, for at dyrelegen nå skal si at de må ta livet av han. At det er ingenting de kan gjøre. Heldigvis gikk det bra med gråpus, og han er frisk igjen og ved god helse. Jeg er så redd, jeg ser. De to herlige skapningene her er noe av det fineste livet mitt. Så. Det å ha katter, det er veldig energieffektivt. For at de gir deg så god underholdning at du trenger ikke TV. Egentlig ikke mobil heller. Og det sparer strøm. Det gjør jeg faktisk det da. Så det er flere kvelder jeg har sovnet her foran peisen og glemt å hive noen kubber i, og så har det sloknet. Og så har jeg blitt kjempekald, men det eneste grunnen til at jeg ikke har blitt sånn utrolig kald, er fordi at det er katter, to stykker som har lagt oppe her. Så da, det er litt tidlig.